Nå, kära dere, så ska jag få lov att introducera en god man i kyrka här. Och det är en man i sina bästa år. Och om en uke så firar han 70 år. Ta gott emot Øyvind Vatne. En applaus till han. Så de ser dig skicklig, vet du. Du må sitta där du, Øyvind. Tack för det. 70 år, nej men det är ju inte noe det. Nej, jag syns det är helt ufattligt, för inne med så känner jag mig fortsatt som en legen guttunge från Ärendal. Det är så bra att du säger det där, alltså. Ivar Skarsheim följer det samma. Så det är 2 70-åringar som är som guttungar. Det är så härligt. Det ska dock få lov att vara. Tack för det. Lite sprätten och sprällen vi har dockar. Så men Øyvind, du har alltså jobbat som psykiater i ditt yrkesliv. Ja. Och jag är spänd på, är det någon ting som sticker sig ut som du känner på något måte? Vad är det att vara en psykiater? Vad Ja, stort spørsmål, men det som stikker seg, det er den morsomste jobben jeg har hatt i hele karrieren min nå på Tiller, der jeg får jobbe i ambulant akutteam og møte folk med psykiske plager og bruke all kunnskap og erfaring, og til og med for å dra på hjembesøk til folk igjen, og sånn som jeg gjorde den gangen jeg var distriktslege på Vestlandet. Så jeg har det fint i jobben nå. Så du jobbar fortsatt? Jag ska bli pensionist den 22 februari 2022. Och det är ett symmetriskt tal, så det syns är lite Ja, väldigt festligt. Då förtjänar du att sluta på det vackra talet där då. Det vill du alltid huska. Ja, det är nog med det. Men det flotteste jobben min syns jeg har vært når jeg får møte noen og kjenne at det kan bety en forskjell for enkeltmennesker. Vi møter folk på det mest sårbare i psykiatrien. De åpner seg og åpner for sårbarheten sin. Og hvis jeg da som en lytter kan bety en forskjell, da kjenner jeg at jeg har bidratt med noe. Wow. Flott. Øyvind, tema tillgivelse idag. Och tänker jag, vad tänker du om det? Det stora tema eller det viktiga tema? Vad tänker du om tillgivelse? Ja, det har tänkt mycket sedan Erlend utfordrar mig för en vecka sedan till att sitta här i stolen i lag med dig. Det är många aspekter med det. Det ene är det personliga, att jag kan få vara en tillgitt synder. Jag som känner som Paulus att jag gör det jag inte vill, och det jag vill det gör jag inte. Jag kommer till kort för mig själv, och då kan jag vara en tillgitt synder. Det är det ett väldigt centralt aspekt med tillgivelse för mig. Hvordan upplever du också jobben dina tillgivelse? Vad gör det? Är det märker du en forskjell av det å tilgi? Ja, det andre aspektet er jo det å tilgi, kunne tilgi de som krenker en eller gjør noe vondt mot en. Og det er jo virkeligheten for oss i psykiatrien, at mange av de vi møter som har psykiske plager har opplevd at noen har krenket de. Og jeg har jobbet i Kongo i noen år, og etter borgerkrigen i Kongo så var jeg med aktiv i et prosjekt som drev med å hjelpe voldtatte kvinner tilbake til verdighet, og fikk være sammen med en kongolesisk broder og psykolog, og da fikk vi være i kirke sånn som her med 300-400
kvinner som hadde vært utsatt for voldtekt. Det er en av de sterkeste møtene jeg har vært på. Der han, professor Kabanga, som han heter da, kunne legge vekt på at de som gjorde vondt mot dere, de er ikke lenger i livet ditt. Du må gå videre etter den krenkelsen du har møtt. De vil aldri kunne, du vil ikke møte dem igjen. Du sitter kanskje med, du sitter med skammen, forakten fra samfunnet, og noen fikk til og med et barn som ble uglesett i samfunnet der de var. De hadde fått barn med fienden. Det å tilgi var en kjempeutfordring for de kvinnene som var utsatt for det, men det å bære på hevntanker ville spise menneskene opp innenfra, så det å være sammen med Kabanga og høre hvordan han forløste noe hos de kvinnene, det var en veldig sterk opplevelse for meg. Så det ligger veldig mye kraft og frigjørende kraft i det å kunne legge bak seg det vonde som har vært. Så du har sett at det er en erfaring med å tilgi, at det gjør noe med mennesker? Det frigjør menneskene. Men så er det annerledes kanskje med de som lever nært, fortsatt mennesker som har krenket de. Og der er det kanskje i våre kretser en litt sånn, vi er oppdratt til å vende det andre kinnet til å tilgi, og det kan fort bli en type maktbruk i det, tenker jeg, at vi skal være så snille og greie som kristne, og hvis noen tråkker over en grense, så må vi jo tilgi. Det må være ekte på en måte. Ja, og det forut for tilgivelsen til en person som har krenket en, så må det komme en erkjennelse og en bekjennelse som går på dypet. Og der tenker jeg at i våre kristne kretser så kan vi være litt for kjappe ute med å si at men du må jo tilgi. Det må ligge en erkjennelse og en bekjennelse hos den som har krenket forut for tilgivelsen, for at den skal kunne bli gyldig, tenker jeg. Det må på en måte være litt klar for å gjøre det steget og tilgi, ja. Og ha bearbeidet det som er dypest sett vondt. Ja, det må ligge en grunnleggende erkjennelse av at det har skjedd noe feil fra den som har krenket, før en kan tilgi, tenker jeg. Så her er timing. Timing. Tror jeg på som et viktig element. Jeg tror det er viktig å si det du sier, at vi kanskje gjør det litt lettvint, for vi vil være snill. Vi vil være snill, ja. Og så sitter vi med sårene igjen likevel. Ja. Og vi skal ikke være sinte som kristne, da. Vi skal ikke være sinte når noen krenker oss. Men jeg har tenkt på at Jesus var noe sint noen ganger. Og jeg vet ikke at han ba om unnskyldning for sinnet sitt når han velta bordet til pengevekslerne. Eller når han sa til Peter at vi gikk bak med Satan, det må jo ha vært forferdelig for Peter å høre det da. Men Peter sa noe som krenket Jesus der og da, og han tok kanskje igjen. Det er noe med sannheten, Øyvind, at sannheten på en måte, når den blir talt ut, så kan den være ganske tøff. Ja. Og det er kanskje ikke noe vi trenger å be om unnskyldning for vi kjenner at det frigjør på en annen måte igjen. Ja, og det er det som jeg tenker at sannheten frigjør. Det er i sannheten at kilden til tilgivelsen ligger. Når mennesker kan snakke sant og åpent og direkte med hverandre, så kommer friheten som ligger i tilgivelsen. Men det må være veldig sterkt å se noen som har opplevd, som du sier, voldtekt og sånn, og så tilgi dem og se hva som skjer etterpå. Ja, det er en frihet, blikk oppover blikk. Har du merket? Å anerkjenne hverandre, det var det som skjedde i de menighetene i Kongo, der kvinner som hadde vært utsatt for vold gjerne ble marginalisert i samfunnet, men når det ble åpent
at det var mange som hadde vært utsatt for det samme, så kunne de støtte hverandre og stå sammen. Og så har vi det her siste aspektet med å tilgi seg selv på en måte. Mm. Når, for det er jo mange ganger man ikke er skyld i det, men man føler skyld i det. Ja, det og skyld og skam som følelser å tilgi seg selv å få frihet til å se at det faktisk ikke min skyld at noen gjorde meg vondt. Det var den andre som hadde ansvar for det. Mange mennesker med psykiske plager knyttet til traumatiske opplevelser går og kjenner på at men det var jo min skyld. Nei, det var ikke det. Det var den andre som var skyld i den skaden. Som... Er det tydelighet da som er en viktig ting? Ja, jeg tror at i møte med den enkelte så kan vi få være med og validere historien til den som har vært utsatt for vonde opplevelser. Det var faktisk den andres skyld. Det var ikke din skyld. Du sitter med skammen, men skylden ligger et annet sted. Og den kan, tilgivelsen kan komme når det foreligger en erkjennelse og en bekjennelse. At jeg tar skylden på meg, kan gjerningsmannen eller handlingspersonen si. Så har du lagt grunnen for en forsoning som går på dypet, fordi den bygger på sannhet, tro i kjærlighet. Det tror jeg skal få være siste året. Sannhet, tro i kjærlighet. Det å kunne være sann, tro i kjærlighet. Øyvind, du har levd 70 år og er frisk og rask. Og ja, heldigvis. Tusen, tusen takk, Øyvind. Og da sier vi takk for nå. Takk.